Følelser, det jo snodig greier. Følelser jo noe vi skal ha kontroll på, eller de skal få lov til å komme ut, for det viktig. Det kommer litt an på hva slags perspektiv man har. Men følelser og business, det snakker man ikke så mye om. Jeg heter Ragnhild Handelsjøk, og jeg prater om deg og din unike nettside, Deg på nett. Det fascinerende jo dette med nettsider og websider, jo utgangspunktet veldig teknisk, konkret. Det kanskje WordPress, ting kanskje koder, altså alt som på en måte utenfor det følelsesmessige egentlig. Og likevel så det så enormt mange følelser involvert i prosesser med å sette opp nettsider eller redesigne nettsider. Det egentlig nesten bare følelser. Følelser av frykt for ikke få det til, for ikke komme i gang, frykt for at det koster for mye, frykt for å ha feil systemer. Det kan være alle mulige ubehagelige følelser tilknyttet det. Og så de gode følelsene som går på å være spent, glede seg til, kanskje stolt av resultatet. Poenget det følelser, alt sammen. Vi kommer jo ikke utenom det, og det en del av pakka. Men det som slår meg da, jeg hadde en veldig, veldig spennende samtale i går, og da var dette med følelser knyttet opp man litt mer i det private liv, men hvis man trekker over til business, så hva hadde vært mulig når du står oppe i den prosessen med nettsiden din, og du kjenner at stresset kommer, det en følelse. Frykten kommer, det en følelse. Kanskje irritasjonen over et eller annet, det en følelse. Hvis du klarte å ta et skritt tilbake og se på det smaket sitt, altså se på det smaket det, si at ok, men dette her følelser jeg føler nå. Det ikke, hva skal jeg si, det ikke fakta i den forstand. Hva da mulig? For jeg tror ofte så møter vi på utfordringer, og det blir slitsomt i prosesser fordi vi har disse negative følelsene. Og hvor denne frykten eller stresset eller irritasjonen tar over og gjør prosessen vanskeligere, mer komplisert og ikke minst mer slitsom. Så når du kjenner at hodet begynner å sprenges, det virker som det alt for mye, så ta et skritt tilbake og spør deg selv, dette her reelt typ, jeg kommer til å gå nedom hjem, dette her krise, jeg taper massevis av penger, hva som helst på grunn av denne saken her, eller er sannheten at dette løsbart, det litt kjedelig akkurat nå, at det ikke funker som det skal, men det lar seg løse. Det jeg føler, det jeg kjenner, det følelser. Det ikke så farlig. For når vi klarer det, så det mulig også å bli mye mer rasjonell i prosessen videre, og det mulig å slappe av, for det blir ikke så skummelt som det så ut som i utgangspunktet.